Hei alle sammen, husk å trykke tommel opp om du liker å se meg lage lange vlogger på YouTube. Det var det jeg først skulle si, dere vet hvordan det kan starte. Og jeg startet denne vloggen på den rareste plassen, for jeg står i gangen hos vennen min, og så tenkte jeg bare sånn, ja, jeg vlogger i dag. Så dit jeg er på vei nå er faktisk til psykologen min. For jeg har tenkt mye på, ok, hva er det som har gjort at jeg har fått det så mye bedre i 2020 enn det jeg hadde før? Og jeg tror at han har vært en stor bidragsyter til det, skal vi se. Ah, solen skinn. Og i dag har jeg faktisk nesten grua meg litt til å dra til psykologen, fordi at jeg hadde det så bra. I det siste at jeg har vært redd for at å dra dit, så blir det å trigge noen ting sånn. Ligger det noen ting under her, under overflata? For at åpenbart gjør det jo det alltid. Altid ligger det et eller annet som jeg bare prøver å undertrykke, eller prøver å være glad for. Så nå er jeg rundt og går på Sankthanshaugen. Og det er på meg i dag en t-skjorte fra Brandy Melville. Og en shorts fra Chiquelle, som er sponset. Og tote bag fra Litt Sofie, bokklubben min. Sånn. Jeg har ingen skam på dette YouTube-gamet lenger. Jeg bare stiller meg rett ned på gata og bare, hello! Og vloggen måtte jo starte på en måte, så det ble denne måten. Vi snakkes i bilen, folkens. Da var tullskjura deres på plass i bilen. Ekstra belysninger på. Så tilbake til psykologen da. Jeg har vært litt sånn i tvil på om jeg skal si offentlig til dere hvem psykologen min er. For jeg vet at, altså jeg har gått hos psykolog siden jeg var 14-15 år. Altså, ok, jeg kunne like gjerne vært 13. Sånn er ingen, det her burde dere vite om meg by nå. Jeg har ingen tidsbegrep. Det kan ha vært i går, det kan ha vært for 5 år siden. Jeg aner ikke. Og jeg har gått hos så mange dårlige som bare har basically latt meg si hva jeg vil, latt meg komme unna med løgner, latt meg bare, ja, det har vært ubrukelig for meg å gå dit. Men så fant jeg den psykologen som jeg går hos nå. Men jeg har vært litt sånn, jeg har ikke hatt lyst til å offentliggjøre navnet hennes, for jeg vil litt at han skal være min. Men om noen av dere ser dette og tenker, å, jeg trenger å gå til en skikkelig god psykolog i Oslo, så kan dere jo sende meg en DM, og hvis jeg ser den, så blir det jo selvfølgelig å svare og gi dere kontaktinfoen på han. Og jeg føler fortsatt litt når jeg er på YouTube at jeg er redd hver gang jeg poster en video, for jeg er redd at dere ikke skal synes at jeg er underholdende nok, eller at dere ikke skal synes at det er hyggelig å henge med meg. Så sånn som en dag, som i dag, når jeg egentlig ikke har noe sånn veldig konkret ting å vlogge om, jeg har egentlig ingen spesielle planer, så blir jeg litt sånn, shit, vil dere i det hele tatt se dette? Og derfor betyr det veldig mye for meg med den tommelen opp, eller den gesturen der da. Jeg er fortsatt usikker i dette elementet da, hvis man kan si det sånn. Nå skal jeg kjøre til psykologen, men først skal jeg vise dere, altså jeg har elbil, jeg er så glad for det, men det her er et helvete på jord. Jeg trodde jeg hadde lada i natt. Det har jeg ikke. Så nå er det 59 kilometer, og det er ikke 59 kilometer. Den bare sier det, men det går mye raskere ned, så jeg er redd for at, altså, jeg kommer meg kanskje ikke hjem i kveld. Så vi får bare se da, det kan jo bli en interessant twist and turn på denne vloggen. Og Oslo er nydelig som vanlig. Dere vet jeg elsker denne byen her. Mitt høyeste ønske er at når jeg dør, så blir jeg gjenfødd og får leve akkurat det samme livet på nytt igjen. For til tross for alle mine opp- og nedturer, så I love my life. Og dager som i dag, jeg skal ikke lyge med dere, i dag er en sugen dag. Du vet, man har den der tristhet-følelsen inni seg som bare, du kjenner at det er noen ting der, en eller annen slags klump, noen ting trenger å forløses, men du vet ikke helt hva. Jeg vet ikke om det er liksom stress, eller om det er angst, eller åh, det man bare må jobbe med å trekke pusten dypt ned i magen og bare, jeg klarer dette, jeg fokuserer på å være positiv og si fine ting til meg selv. Vet ikke hvorfor jeg begynte å si dette, men det er livet mitt akkurat nå. Her sitter tullskjura deres i skitbilen sin. Den er rotet som vanlig. Ja, ja. Så jeg kjører bilen nå, og I don't film and drive. Så vi snakkes når jeg har parkert. Der holdt jeg på å gi den terningkast, men bryr dere? Terningkast 3, uansett. Ok, så i det siste så har jeg fått utrolig mange kommentarer fra folk som lurer på om jeg har tatt et facelift. Men det har jeg ikke, vi bare sminker brynet mitt annerledes. Og man kan faktisk, jeg liker at jeg står og peker med liksom fucking sugerøret for å vise dere. Men vi bare sminker brynet høyere opp, sånn at jeg får mer denne løftet i ansiktet mitt. Så det er bare det, jeg har ikke tatt et facelift.
Men helt ærlig, om jeg ever gjør noen ting igjen, så kommer jeg nok aldri til å snakke om det igjen. Fordi det har bare served me no good. Altså, jeg liker ærlighet og jeg liker åpenhet, men faen, det har jo bare gått negativt utover meg uansett. Men facelift har han i hvert fall ikke tatt. Jeg må si I wish, for da slapper jeg å tegne brynene mine på den måten, men nei. Og nå går jeg jo, hold kjeft. Som sagt, til psykologen. Åpenbart er jo jeg en person som trenger psykolog, som går og filmer meg selv på gata. Og jeg har en litt sånn følelse av angst nesten, for det er så lenge siden jeg har vært hos psykologen, så jeg blir sånn, where to start? Og noen ganger så kommer jeg inn dit med bare lange lister av ting jeg har lyst til å prate om, mens andre ganger så er jeg sånn, ja. Men den hovedtingen som jeg har snakket om med psykologen min om fra jeg startet der egentlig er at jeg har veldig vanskelig for å egentlig connecte til følelsene mine, for jeg er så vant til å skrive om de. Jeg er vant til å snakke om følelsene mine sånn her. Men det blir på en måte også litt sånn, egentlig en litt distanse, fordi at du presenterer jo den versjonen av følelsene dine som det er ok at folk skal høre på. Ikke den der den er virkelig mørke, den virkelig dype. Så det er litt vanskelig med å ordentlig få tak i følelsene mine og skjønne helt hva det er jeg føler i visse situasjoner. Jeg gjør meg selv mye forvirret. Så det er det vi snakker mest om da. Så vet dere det. Ok, mitt første rolige øyeblikk siden jeg startet vloggen. Verdens verste lys, men det lever vi med. Nå går jeg inn til psykologen min, og en annen ting jeg ville si som kommer til å høres veldig fjernt ut, fordi jeg er dere som ikke har opplevd det her selv, men jeg har jo slitt mye i livet mitt til og fra med perioder der jeg føler at ingenting er virkelig, at jeg lever i en illusion, at jeg lever i The Matrix, du vet, bare sånne gale tanker, og i det siste så har jeg hatt de litt til og fra alle de tankene da, og de blir trigget av stress i hovedsak. Og grunnen til at jeg skjønte at min psykolog var riktig for meg var fordi at han ikke fordommet det. Han skjønte hva det var jeg snakket om, og det er noe som heter derealization syndrome. Og det har jeg da, og det er noe jeg snakker veldig lite om, fordi at jo mer jeg snakker om det, jo verre blir det. Men det ble trigget av en helt forferdelig hendelse i mitt liv, og bare kunne snakke med han om det hjelper. Så nå skal jeg lage opp til sånn trappen her. Gruer meg til trappeturen. Ser du? Ikke rart jeg tviler på om alt det virkelig. Jeg klarer ikke å prate engang. Så skal jeg møte psykologen min nå. Og det tar en time. Og etter det så skal jeg ut på noen æren og fortelle dere om en sykt bra lifehack forresten. Men nå skal jeg ha denne breaken med psykologen, så oppdaterer jeg dere straks etterpå. Og fortell meg gjerne i kommentarfeltet om dere liker at jeg er åpen om disse litt mer sånn kjipe siden da, fordi at jeg er veldig åpen om at livet mitt er superfint, og jeg er veldig glad i det. Men jeg struggler jo mot og med angst og depresjon som på en måte bare ligger i meg. Og også den derealization og nesten psykoseaktige periodene som jeg kan komme i. Ordner meg på håret, det er viktig å være pen når man snakker om mental illness, selvfølgelig, hallo. Så vi snakkes om en time når jeg er ferdig der. Wish me luck, og I love you, og takk for at jeg får være åpen med dere. Sånn, da var vi akkurat ferdig, og hver gang jeg kommer ut derifra så tenker jeg bare sånn, shit, nå lærte jeg så mye om meg selv og alt med meg. Men en ting han sa som jeg bare vil huske på og ha det ferskt i minnet, det var at sorg betyr at kroppen bearbeider, og sorg er en veldig fin følelse, for det gjør deg klar til neste fase. For jeg har de siste ukene sørget over å ha mistet en viktig person i livet mitt, en venninne som jeg ikke lenger er venn med, og det er der vi bare er liksom helt ute av hverandre sitt liv. Og jeg har nesten blitt sur på meg selv når jeg har sørget over det, eller prøvd å skyve unna sorgen, men han var sånn, nei, du må embrace det. Det er kroppen sin måte å håndtere det du har vært igjennom. Og nå skal jeg vise dere, nå før jeg går videre på resten av dagen, så vil jeg vise dere en liten lifehack. Hver gang er sånne små ting jeg skal huske, så tar jeg og lager et notat på telefonen min, og så screenshotter jeg det, og så her er det som bakgrunn, så kan dere se bok til Maria, vin, story Lyko og bilder med Kasper. Så det er veldig sånn, noen ganger her er de rareste tingene som står der, men, så det jeg skal gjøre nå, før nummer 1 var bok til Maria, så jeg skal gå til min favorittbokbutikk, som er Nordli, og den ligger rett ved her. Men aller først så skal jeg ringe Kasper, og høre hvor han er. For at han skulle lade bilen for meg, den finingen. Hei. Hei, hvor er du? Solna. Fikk du ordnet med bilen? Ja, den står i parkeringshuset der. Men, okay, men hva gjør du da? Jeg bare sitter her og venter egentlig. På bilen? Ja. Jeg er akkurat ferdig psykologen.
gikk det bra? Det gikk veldig bra. Han sa veldig mye. Jeg hila. Jeg hila, han sa veldig mye klokt. Og så tenkte jeg at du kanskje ville møte meg på Nordli etterpå, eller? Har du lyst til å være med på Nordli? Ja, let me know. Ja, jeg begynner å gå ned. Ok, ha det. Greit å være. Jeg prøver bare å nyte de siste dagene vi har med sommer her i Oslo, som er vel nå sikkert. Så skal jeg møte Kasper på Nordli, sånn at vi kan shoppe litt bøker sammen. Jeg bestemte meg for å kjøpe blomster også, siden vi skal få besøk, så nå står jeg ved blomsterdisken. Noen er litt sommerlig bohemsk bukett. Hei! Hei! Jeg hadde lyst til å kjøpe to buketter. Så jeg vil ha to buketter som er litt sånn sommerlig, kanskje litt bohemsk, gir det mening. Ja. Så, da blir det litt bohemske blomster, og nå skal jeg på pola. Og det jeg alltid sier når jeg skal på pola er at jeg vil ha den billigste vina med høyest mulig alkoholprosent. Veldig 14 år av meg. Jeg tror ikke man får filme på pola, men jeg prøver. Hallo! Så jeg skal kjøpe en alkoholfri vin til Kasper, og en vanlig hvitvin, tenker jeg. Jeg drikker egentlig kun tørr hvitvin. Da føler jeg at jeg blir mindre dårlig dagen der på. Heaven. Neida, jeg er lost in space. Jeg aner aldri noen ting når jeg står her inne. Jeg sier det jeg sa i sted. Jeg vil ha den billigste vinen med høyest mulig alkoholprosent, som også er tørr. Så får vi se hva vi finner ut av. Så hvis noen trenger tips på en alkoholfri vin. Den her fikk jeg høre nå var veldig god. Så da blir det den til Kasper. Den heter Vintense og en Chardonnay med 0%. Og den andre jeg valgte ble den her. Fordi jeg sa, som sagt, billig vin, høy alkoholprosent. Men den skulle ha litt fyldig i seg og være litt sånn nice å drikke da. Så da var det i boks. Jeg vet ikke om dere merker det på humøret mitt, men jeg ble faktisk, om ikke lettere, men jeg ble mye bedre av å være inne hos psykologen min. Det var akkurat som om noen ting bare forløste seg her i midten. Nå aksepterer jeg sorgprosessen. Og nå er baggen min tung som faen, for jeg tok begge vinflasken oppi der. Og nå er jeg inne på et senter som heter Palais, som er veldig bra. Det ligger nederst i kø, eller øverst i Karl Johan, litt avhengig av hvordan du ser på det. Oi, faen. Altså, de skoene jeg har på meg er alt for store, så jeg driver alltid av det. Nå, Nordli. Sol. Og der har man slottet, der jeg ble anklaget for å være pedofil. Så dette var altså året der jeg fikk pedo-anklager på meg. Det hadde jeg ikke sett komme, men 2020, what you gonna do? Hva blir det neste? Ok, så jeg gikk inn på Nordli, og der var det en filminnspilling. Så jeg vet ikke helt om jeg føler at jeg kunne være der og typ vlogge. Fordi, ok, jeg kom inn dit, og jeg var sånn, hva faen er det her? Det var hundrevis av folk der, og masse kamera. Så da får jeg ringe Kasper igjen da. Han tok ikke telefonen, men da går jeg på en annen bokbutikk. Det var jo random. Jeg var sånn, kommer inn der, og det var sånn 100 folk med masker. Jeg var sånn, kan jeg være her? Og de bare, nei, det er filminnspilling. Vil dere ikke ha meg med i filmen? Det er Sofie Elise, sånn at dere går glipp av en huge opportunity. Men jeg gikk. Der er han, mannen, myten, legenden. Å, shit, jeg fikk så mye på leppen. Nei, nei, det fikk ikke noen ting. Han er alltid så redd for det. Men ok, da blir det bokbutikk da. Så jeg skal kjøpe en gave til en venninne. Har du noen bøker du har lyst til å kjøpe? Han er jo så flink på, han har alltid masse han vil kjøpe, så... Men det grenser jo til en avhengighet. Det vi er av... Jeg føler vi bare kjøper bøker fordi at vi vil bare ha... Vi samler da. Vi er collectors. Ja, jeg har flere bøker jeg burde gjøre ferdig, egentlig, først. Egentlig burde du ha en bokklubb. Ja, det hadde vært veldig gøy. Hun kunne delt min bokinteresse med andre. Men si tommel opp hvis dere vil at Kasper skal dele mer av boktips på sin egen Instagram, for det kan du jo gjøre, det gjør du jo aldri. Ja, det kan jeg gjøre. Det har jeg egentlig tenkt å gjøre også. Han tar jo masse notater i sine bøker alltid også. Å, jeg ble glad for at du tar det. Endelig, jeg har hatt så mye angst i dag. Ja, du kan ta et bilde. Men jeg vlogger meg selv, så tar dere med i vloggen også. Det går helt greit. Bra. Hei. Ja, selvfølgelig. Takk. Hyggelig å møte dere. Ha det. Men jeg hadde så mye angst i hele dag, men det ble bedre etter psykologen, og bedre når du kom hit, for du er min trygghet i livet. Ok, da var vi her da. Heaven.
Vi står og snakker litt om hvordan bøker som jeg kunne hatt i bokklubben og ikke, for det må liksom ikke være for tungt, men dere som liker å lese tunge bøker, så kan denne være veldig bra. Breaking the Habit of Being Hurt. Eller er du skeptisk? Nei, det er ikke, jeg likte den utrolig godt. Den er ikke tung i den forstand, men det er litt sånn, det er litt teknisk. Så du burde gjerne ha litt interesse for sinnet og hvordan ting fungerer. Han går jo litt inn i sånn neuroscience, og det kan være litt sånne begreper som er litt vanskelig å forstå hvis du på en måte ikke... Altså, jeg har lyst til å lese denne, Null Kød. Jeg kommer ikke til å ta den i bokklubben, men Shaman Durek sin bok. Det der er jo annet, er det ikke det? Spirit hacking og sånt, ja. Jeg føler at folk bare ikke gir han en sjans. Jeg vil gjerne gi han en sjans. Men jeg føler at dette er en av de... Men, jeg må bare si helt kort. Det fine med den, er at den gjør deg oppmerksom på mange av de repeterende mønstrene som du gjerne har, og som i stor grad definerer den du er, hvis du går på det samme ting. Jeg lutter allerede. Okay. Ja. Men det her er en ting som jeg liker veldig, veldig, veldig godt med våres forhold. Det er når vi går rundt på bokbutikker, og vi tar alltid litt av og kjøper litt for mye. Det er jo så mye bra. Bøker er en gave, og det sier jeg hele tiden. Eller det sier jeg kanskje aldri, men nå har jeg sagt det. Jeg skulle ønske jeg hadde med meg liksom lista mi over favorittbøker, for da kunne jeg fått så mange tips. Men her er boka venninna mi ønsker seg, som jeg kjøpte. Er det noen poeng å pakke inn når du vet nøyaktig hva hun får? Nei. Og så kjøpte jeg en til bok som står bak her, som jeg ikke vil vise dere, for jeg vil ha den i bokklubben. Så, nå har vi flyttet oss. Nå er vi på sushi-plass. Skal ha lunsj. Ble litt vegetar-sushi og sånn. Og så går vi i en park og setter oss ned og spiser og bare kline. Mm-hmm. Og mitt spørsmål til deg er... Si det beste og det verste med et avstandsforhold. Det beste med et avstandsforhold er at vi savner hverandre, og at vi ikke blir lei av hverandre, og at vi alltid blir nyforelsket eller får så ny følelse. Og at det beste er også det at vi setter mer pris på tjene her sammen. Og det verste er å savne deg, og usikkerheten for å bli utviklet forskjellige utfordringer. Og at vi har bare så fin hverdag hjemme, så det er noen ganger jeg hjemme også bare hater at du ikke er der. Hvis, sånn at jeg hater at du ikke er der, jeg vet ikke om jeg hører det, så det er sånn dårlig lyd. Så det er det beste med. Verste mente jeg. Jenny er en fining. Alle skriver til meg hele tiden hvor heldig jeg er som har det. Jeg fikk så mange kommentarer i går på Instagram om krøllen din. At den var... Ja, den krøllen, jeg fikk så mange som sendte meg melding på inbox og var sånn, er det hans naturlige frisyre, spurte de. Så den krøllen må du bare dra ned alltid når du skal ta bildet. Det tok meg lang tid å eie mine egne krøller. Den er de fineste krøllene, gud. Yeah. Nei, du må ikke dra det tilbake, du må ha den ned igjen. Ja. Fine. Han også har pust armband. Det var en ny greie. Minky baby. Veldig, veldig stolt av disse. Ja. De betyr mye, og de kommer fra en helt magisk plass. Jeg har veldig lyst til at vi skal lage en video sammen, og du der folk blir mer kjent med deg og det du gjør. Så nå er det jo litt vanskelig for folk å vite hva det er du gjør og driver på med. Så det ordner vi, hvis dere vil. Deg inkludert. Meg inkludert, jeg må forstå deg bedre. Så hvis dere vil bli mer kjent med This Little Mister, trykk tommel opp. Bring out the good stuff. Jeg klarer ikke det med en hånd. Vegetar-sushi. Dere vet, jeg hater å se på folk som spiser. Så vi snakkes etter at vi har spist ferdig. Åh, kall på Shaman Durek. Da var vi ferdige å spise, så nå skal vi gå og hente den blomsterbuketten jeg bestilte i seg. Og så får vi dra hjemover. Jeg skal gjøre et kommersielt samarbeid, og så håper jeg at jeg får tid til å jogge, men I seriously doubt it. Men jeg har fått nye løpesko pluss et nytt løpebelte, som jeg har så lyst til å teste ut, så jeg håper jeg får tid til å jogge. Men alt annet. Og så skal vi se på ring klokka 5. Vi skal gifte oss. Nei,
Neida, vi skal ikke gifte oss, men vi har bestilt noen ringer som vi skal dra og se på klokka fem, så dere får Seffern bli med på det også. Jeg lurer på hvor lang denne vloggen kommer til å bli. Jeg føler den har tatt every twist and turn. Ok, vi ses på blomsterbutikken. Gi meg en til en ordentlig en som om du skikker med en. Ta-da! Så, der den ene buketten av de jeg kjøpte. Super fornøyd. Vakkert. Vakkert. Altså, klarer jeg aldri å gjøre lyset riktig. Men det gjør jo så mye for et rom. Ta-da! Den andre buketten har vi ikke satt opp enda, men jeg har fått på meg treningsklærne og er sånn ish klar for å dra ut og løpe. Jeg rakk ikke å være med Kasper og se på ringene som vi snakket om. Så nå er det bare han som er ute og gjør æren og så videre. Og jeg har fått meg et sånne løpebelte som jeg kan ha mobilen i. For at dere skal høre her, venninna mi jobber på løpelabben. Så hun anbefalt meg dette, så jeg føler meg som en pro. Det er bestevenninna mi, Sofie, som jobber på løpelabben da. Så hun har mast og mast om at jeg må få ordentlige løpesko. Så her er de da. De skal liksom gi litt sånn, hun sa litt som å ha en trampoline i skoen, at det skal gi ordentlig demping som bare gir deg en helt annen løpeopplevelse. Åh, de er så lett å ha på seg. Dette er sånne skikkelige løpesko. Og dette er jo ikke reklame eller noen ting jeg har betalt. Jeg har jo betalt full pris for disse her. Men jeg har jo blitt litt interessert i løping i det siste, men merket at jeg bare skadet kroppen min med å bruke de der samme gamle som jeg alltid har brukt. Det føles så bra! De var ganske fine også. Så det greia med det her da, er at jeg kan ha mobilen min inni her. Og jeg vil fortsatt anbefale den appen Couch to 5K, altså som sofa da, Couch to 5K. Den ser sånn ut. Det er den eneste grunnen til at jeg klarer eller orker å jogge, er den appen. Gud, så deilig å ha på sin nye sko. Dette kommer til å gjøre hele forskjellen. Jeg skal oppdatere dere når jeg kommer inn igjen på hvordan det føltes å løpe med de. Så er ellers planen at jeg skal pakke til Son Spa. Dit drar jeg og Kasper i morgen for at jeg skal skrive, og han skal være med å være på spa, den heldige grisen. Mens jeg må bare skikkelig fokusere når vi kommer dit på å bare skrive. Så jeg må pakke i kveld, og så får jeg besøk av venninne min, Anne-Sofie, hun som jobber på løpelabben. Og frisøren min, Miriam, som dere møtte i forrige vlogg, kommer hit. Det blir en fin dag. Den virker kanskje ikke så hektisk, men hver gang jeg setter meg ned og gjør mail og gjør bokskriving, så stenger jeg av kamera. Så det virker kanskje som om dagen bare ruller. Det skjer liksom ikke noe spesielt, men sånn er det virkelig ikke. Sånn før jeg var hos psykologen, så hadde jeg allerede gjort masse jobb og sånn. Og en update på Oscar, det er at han kommer hit. Han skulle egentlig komme hit i slutten av august, men fordi jeg ikke er ferdig med boka enda, så kommer han den 14. september, tror jeg det var, avtalte med pappa. Åh, jeg ber til Gud om at jeg husker å lade AirPods mine, for om jeg ikke har det om å jogge uten musikk, så blir det å... Så, da springer jeg ut på en liten joggetur. Jeg har en spilleliste på Spotify som heter The Best Workout Playlist, og det er kanskje ikke The Best Workout Playlist, men den er ganske bra, det er den jeg bruker selv. Og så er det også en spilleliste som heter Glød, som er bare sånn jentemusikk, throwbackmusikk, og begge de to funker veldig bra til trening. Jeg er en sånn person som ikke kan høre på podd når jeg trener, det funker ikke. Da blir jeg bare sånn, hører min egen... Så jeg er sånn, ok girl, jeg må kunne overse at jeg er tungpustet når jeg springer, skjønner dere hva jeg mener? Så nå tar jeg på den Couch to 5K-appen, og så snakkes vi når jeg er hjemme. Da var jeg faktisk akkurat kommet inn fra treninga, og tro det eller ei. Men disse skoene gjorde en så stor forskjell. Jeg er aldri, ok, det kan jo hende at jeg blir i bedre form også siden jeg har trent hver jævla dag siden den juice-kuren. Men det var en helt enormt stor forskjell fra å springe med de tunge skoene som jeg har hatt før. Så det her anbefales. Og om dere tilfelligvis bor i Oslo, så jobber venninna mi, Anne-Sofie, som dere blir å få møte senere. Og dere som har fulgt meg lenge og er hardcore, Sofie Lise people, dere har jo sett Anne-Sofie mange ganger før. Nå må jeg kjapt gjennom dusjen, og så tenkte jeg at jeg kunne begynne å pakke kofferten min til Son. Så den koffertpakkingen, den kan dere få være en del av. Men dusjingen, den er enn så lenge privat. Jeg er ikke en av de som kommer til å dusje på kanalen min enda. No judgment til de som gjør det, men jeg vil ikke bli utestengt fra YouTube. Men ja, elsk på disse skoene her. Helt fantastisk. Ganske dyre da, men verdt det om man har tenkt å ha løping som en del av sin hverdag som jeg har lyst til å få. Så, amazing! Ja, jeg endte visst opp med å pakke før jeg gikk i dusjen, for dere vet at man
gjør en ting, og så gjør man en annen, og plutselig har man ikke gjort en dritt av det man skulle. Men nå skal jeg bare bort for å skrive, så da har jeg med meg masse, masse kosesett fra min egen kolleksjon. Pluss de nye løpeskoene, løpebeltet, skal kle av meg treningsklærne. Ja, de burde jeg vel vaske først, strengt tatt. Tøfler fra min egen kolleksjon, strikkegensere. Så det er bare egen kolleksjon all the way. Så ja, jeg føler at livet er litt sånn... Jeg burde egentlig ha det jævligere enn jeg har det, fordi jeg har veldig stress om boka. Jeg vet jeg maser mye om boka, men jeg tror det kan sammenlignes litt som å ha eksamen, at du har noen ting du må skrive, du har noen ting du må levere på, som skal bli vurdert av andre, og i mitt tilfelle hele landet. Og denne boka betyr... Altså, jeg er veldig stolt av mine forrige bøker, og jeg står 100% innenfor dem, men dette er noe helt annet for meg. Så jeg tenker mye på det, og det veier tungt på meg. Som sagt har jeg nettopp mistet en venn. Jeg savner Oscar veldig, jeg føler meg utilstrekkelig. Men jeg jobber også med å gjøre ting som jeg vet er bra for meg. For eksempel at jeg kommer med på den treningen, jeg spiser sunt. Hver gang jeg ser meg selv i speilet, så tenker jeg ikke sånn dritt om meg selv. Jeg prøver å bare tenke på hvor sterk jeg er. Og nå når boka henger over meg, så prøver jeg i stedet for å tenke... Men shit, så mye du har klart. Du har skrevet så mye, du har gjort det før, det her kan du. Jeg prøver liksom, prøver å se livet mitt litt sånn sort på hvitt, og se veldig rasjonelt på det, og alt man har kommet seg gjennom, og hva man kan komme seg gjennom nå. Så det var dagens lille pep-talk til meg selv. Kanskje noen av dere får bruk for den, kanskje ikke. Så nå skal jeg hoppe i dusjen, og så knipser vi, og så ses vi når jeg har dusjet og skiftet. 1, 2, og... Ja. Dere ser kanskje ingen forskjell, men jeg lukter bedre i hvert fall. Så i dag er planen at noen venninne kommer over til meg, som sagt frisøren min, en venninne av henne som jeg aldri har møtt før, og min bestevenninne fra way back, Ann-Sofie. Jeg synes egentlig det begrepet bestevenn er litt sånn rart. Det er sånn, du er min venn, og du er min bestevenn. Så vi skal spise sushi, dobbelt opp med sushi for meg i dag. Og rett og slett bare leve livet og drikke vin, og i det hele tatt. Så det tror jeg kommer til å bli super koselig. Så nå gjenstår det egentlig bare for meg å sette meg ned med mailen og vente på at gjestene skal komme. Så ja. Jeg gjorde et samarbeid med Govegan på Story her om dagen, og da måtte jeg teste den nyheten der med, som er smak av camembert, eller hva den heter. Sikkert noe helt annet. Og jeg bare er obsessed. Altså, jeg har aldri likt sånn type eksklusiv, rar ost. Men nå står jeg her og bare spiser med en annen idiot. Åh, nam. Så den her anbefales så sykt. Nå skal vi se kjøleskapet mitt. Så kjæresten min spiser jo egg, det gjør ikke jeg. Så har vi da Govegan ost, Govegan smørost, veldig mange typer vegetarost, mandelmelk, jus mandelmelk, ingefær, brus, sprudlevann, vin, jusa, faktisk vanlig smør, det sjokkerer meg litt, vegansk bacon. Så vi er litt sånn, jeg vil si at vi er en stort sett vegansk husholdning, og han... spis egg, og at vi noen gang tydeligvis har vegansk smør, men nei, uvegansk smør, men det kan jeg egentlig ikke forstå, men foreldrene hans bodde der for et par uker siden, så det kan jo nettopp være de som kjøpte det. Så nå skal jeg lage et annet samarbeid til Instagram Story for Lyko mens jeg venter, og det som er så digg med å gjøre, altså jeg tror, ok, sånn som det funker når man gjør sånn influencerjobb, jeg vet ikke hvordan det funker for alle. Oi. Det er ikke den sykeste pipelyden jeg gjør. Jeg vet ikke hvordan det fungerer for andre, men jeg velger alltid ut produktene og klærne selv. Eller noen ganger så velger assistenten min ut for meg, for at hun vet jo hva jeg liker. Men at jeg bare... Ja, det er ikke sånn at noen tvinger meg til å skrive om et produkt. Jeg tester noen ganger nye produkter på oppfordring av andre, men som regel er det kun meg. Nå skal denne pakken fra Lyko åpne, så er blant annet bestilt glød mitt eget produkt. For jeg var sånn, ja ja, hvorfor ikke? Jeg bestiller mitt eget produkt. Og litt forskjellige sminketing, så ja. Si fra om dere vil ha mer sånn unboxing-ting på YouTube. For at, igjen, dette er litt nytt for meg, så jeg prøver meg litt fram. Så you guys, let me know. Så jeg pauser litt for å lage den storyen. Hvis ikke så må det bli den, ja, meg som filmer at jeg lager en story. Det er kanskje litt rart. Nå er tøflene på. De er fra min nye kolleksjon med My Muse. Den kolleksjonen kommer ut 18. august, så den har allerede kommet ut når dere ser denne videoen. Men om den ikke er utsolgt enda, så linker jeg til den i bioen. Så har jeg på meg en bukse fra Nelly, som sagt, og en topp fra Chiquelle. Jeg har gått hjemme her og tent litt lys,
synes jo det gjør noen ting for stemningen da. Og nå skal vennene mine være her hvert sekund. Så jeg, sorry at lyset blir så dårlig her. Det er noe med bokhylla som gjør at lyset blir litt dårligere der. Her er jo da bøken vi kjøpte i dag, en liten bunke, og bok fra bokklubben min. Det er kanskje noen av dere som er medlem der allerede, men da får man jo en bok tilsendt, altså mine sånn skittende, så beklager det. Og her sitter jeg da og har jobbet litt og gjort meg klar til lanseringen med My Muse. Soverommet mitt, det kjenner dere jo til. Huset mitt, dere har vært her, dere kjenner det. Men hvor deilig er det ikke å legge seg her hver kveld? Altså, det er en så magisk atmosfære. Og det her blir jo bare mitt ord mot deres eventuelle tanker, men det lukter altså så godt i huset vårt, fordi jeg er helt manisk på å tenne duftelys, ha duftepinner. Jeg synes at det gjør så mye, så ok, om så man ikke bor i det fineste hjemme, hvis det lukter godt, det har så mye å si. Og man kan jo få kjøpt de billigste, men beste duftelysene på bare IKEA, typ. Så ja, det var dagens andre, eller tredje, eller femte, eller sjette, eller tyvende tips. Jeg føler jeg liksom har sagt så mye rart i dag. Men dere kjenner meg, dere overlever det. Jeg finner ikke mobilen min. Jeg føler jeg går i sirkler og leter etter den nå. Og så blir jeg redd at noen som skal komme hit prøver å kontakte meg, så får de ikke tak i meg. Typisk meg, men en annen ting som dere vet er typisk meg. Parkeringsbot. Jeg er ikke stolt over det. Det er min største last i livet at jeg alltid parkerer for nærme gang over feltet, eller jeg ikke husker hvor lenge jeg skal stå der. Jeg hater det med min melø. Dere forstår det språket der nå, sant? Sofisk. Ja, jeg filmer litt. Ja, sleng på håret. Hei! Der kommer Anne-Sofie. Jeg snakket om det tidligere i videoen, fordi at... ja, ikke vær... Ikke på bra måte. Nei, jeg bare snakket der sikkert. Nei, men jeg snakket om at jeg testet løpeskoene i dag. Ah! Og at her er venninne min som jobber på løpelabben. Og jeg testet både skoene og beltet. Og jeg hadde min beste runde noensinne, fordi jeg ble ikke sliten. Jeg vet ikke om det var skoen eller hva det var, men det var bare amazing. Ja, ja, liksom han var så vondt. Ok, fordi at greia var at det søteste. Greia var at når jeg skulle kjøpe de joggeskoene, så kunne ikke jeg dra dit, så Kasper måtte dra før meg og kjøpe joggesko, men Anne-Sofie var veldig sånn, nei, det hjelper ikke å bare si størrelsen din, man aner aldri. Så jeg og Kasper tok et bilde av han og hans og min fot, for at vi skulle måle sånn at han kunne vise det til hvem som sier. Så tenk at foten din er like stor som han og hans. Ja, jeg er veldig små føtter. Jeg glemte av at jeg filmet, så nå har vi en middagsfest her med Anne-Sofie, Miriam, Kasper, Aurora. Så vi wrapper det opp her, og tusen takk for i dag. Alle sammen har det hyggelig. I guess. Ingen sier noen ting. Alle er det helt jævlig. Det er helt jævlig å være på besøk hos meg. Det er helt grusomt. Men vi snakker neste gang. Så, ok, ha det!